Du reddet meg, takk. Bare hyggelig, det er jobben min, vet du. Hva skjedde? Jeg hadde bare blitt påkjært, du er helten min. Hjelp, hjelp, ring en lege. Hjelp, hun trenger hjelp. Babu, her kommer jeg til utsetning. Hva har skjedd? Hun besvimte. Ok, jeg tar hun, ha det. Nå er det trygg. Bare sett deg inn, så kjører jeg deg til sykehuset. Ha det bra. Ha det, takk for at du så på filmen vår, sa Gaute, Sara.